God morgon, gledeligt at søtja så mange har vaksa seg ut i hessen ødnarvekkeren, eller etter ødnarvekkeren som var i Gjørskvölde. Og eisene at vi kunne være sammen etter her, så mange hovast anker samkomma kring ødjanar hever avlyst morgenmøte i morgen årsaka av korona. Det somme steder som særlig hardt rakt. Og det så gledeligt at hava det kun atter her, Kåre, og at lusta etter det kun, og alt som hava tåna til gledast, og vi gleda særlig som omkan tåna her i høtten. Og gleda okkur til at, og som omkan chans har færre på Kåre nu, men vi gleda okkur å komme opp i Kåre tjadekon til vi komme til himmels. Det har vært veldig. Og vi har fyrir okkur lyftegods og i Hebreara braun og til særlig i kapittel 6 at heila i anden vi åren leier okkur inn av en personlig djupan alt omfevnande veruleika til at God og i himle han en talande som gjør okkon lyfter. Og ta i seg sjálvun grøying. Ein som hever et lyfte framan fyrir seg. Til grøying ui tui. Tui at ta hever han styr av framtøyene. Og det er det som Hesenheimer ikke hever. Men han som hever et lyfte halda seg til. Han veit at framtøyen tryggja. Og lyfte ikke fra menneskjon som kunne svøyja, men lyfte fra gode som aldri svøyker. Så er sånn at det en veldig sannleik i hesson, og vi søkja her i kapittel 6 at apostelen skriver vi en innarlig åralegi. Han sier tid elskave. Og dette eneste sted han brukar dette åralegi. Til løser fyrir okkon okkara samskifte. Vi sitter her. Vi de elskave. Kvart tja øron. Og så sier han synder langer nere at han skriver tiltarra vi en innskje at ein og hver lykka til endan skal vise samme ugenskap for hine fotle visse i vånene. Til hans innskje. Og at vi ikke vil trek til en møvleik. Men etterfylgja taimon som vi trygg og tåle arva lyftene. Her det 2 år knytt at hessen 4 brygdene har et lyfte. Lyfte hever visser et krav om at du må tryggva lyften, annars blir det ikke til. Og det et annet krav lyfte. Du må vise tål. Og så fer han inn at vise okkon hvordan Abraham fikk et lyfte, da i god gav Abraham lyfte, så svar han seg sjálvan av tog at han ongan større at svørje og sier sannelig jeg skal rykliga signa til og størreliga leta til nørast. Abraham fikk et lyfte, men han måtte boja i 25 år. Men han sa lyfte fyrir seg. Og i søv i Israels hever det vært den store avbjøringen at alle jøder hava finnes et lyfte sitt land, men tar boja enn. Og i søvende så mistet tar lyfte ur eksjon av og av. Vi hava eisene et lyfte Guds varvarsle og jøkken hetta løyve og jøkken deian og inn helt og i avnleikan. Vi tar i lyfter. Ikke bare sånn tøyere avmarska lyfter. Og jeg vet om en som hei
var plav av ötta, men som fikk hetta lyfte. God gav okkon ikkje tralldoms anda, så vid attor skulle öttast. Nei, han gav okkon ikkje tralldoms anda. Han hever endurfødt okkon ikkje til, sier hesen fyrir mer, at vera krupande træler, og som plava av ötta. Nei, han gav okkon ikkje tralldoms anda. Og til kjenna lyfte, og öll hava syne indes lyfter, jeg vil også tega fram en luttla hending som en annar fortalte fyrir mer, til lyfte som mange hava, i Filipperbrevet 4:13. Alt mentor i honom som gjør meg sterska. Et veldig lyfte at hava personliga. Og tid hava öll tikkara lyfter. Og om det kon manglar lyfter, lese og tægje til det kon nøker helt personlige lyfter som tid kunne hava vitt kon kvann det. Men han som sier mer om hetta lyfte som hentan kvinnan heie, sier at jeg var så sjuk. Og hon var eisen sjuk, som at enda førte til at hon flytte heim til Herran. Hon kvulte i hesson alltid mentor i hon som gjør meg sterskan. Og til leie hun seg en av nottene at sova ui, men så morgen etter, så sier hon, så leser jeg til nasta verset, «Tå gjør du tid vel ui at hega lod ui trångt møyne». «Tå gjør du tid vel ui at hega lod ui trångt møyne». Hon la her i sønnsjene, og svarar sjuke og trångt, men så knappt gjør det hetta livande fyri henne, «Tå gjør du tid vel ui at hega lod». Så sier hon, «Hvor kommer i det at hega lod?» Å nei, det nøker som bia fyrir mer, og halda av bia, og tekka lod. Og hun sier at det løyga i henne innvorstes anda, at bønnen tarra som tog lod hjelpte henne, og styrste henne, at færre djøknen hessa svare tøyna. Dette sedna verset ble et lyfte fyrir henne. Og la meg bare teka til beina veien til i Daniels bøkene. Hetta vi at liva i trunne og hava lyfter. Det kan snudd okkon et lydsynder. Så vi kunne godt fantasere okkon til okkar egne innskjer som vi gjør til okkar lyfter. Som at det var god. Og så får vi en lærdom i Daniels bøkene, tror jeg, til Sadrak, Mesak og Abednego sværa kongen og atter, at okkon nøydes ikke sværa ter år oppå hetta, han høtte der vi over bleka og i eldsånden. Ta sværa ter vi en år som har hjulpet mer menka. Ta skia til Nebukadnesar, god okkara, som vi dyrka, mentra bjarga okkon, ur hinnom brennande eldsåne, og av hånd til tøyne skal han frelsa kongeren. At det var tar trygg av god, en alvalda. Men i neste ørende, så kommer hetta. Men om så at han gjør det ikke, kan det være at vi hoksa neka som vi halta skal være et lyfte, men så det ikke Guds vilje. Men om så at han gjør det ikke, skal du vita kongren at vi dyrka ikke godar tøynar og tilby ei helder godmyndene ut til å lade reisa. Hva tan djupare lærdomren her? Det det at her tryggva av god som gav lyfte. Og ikke bare av hoksa lyfte utan god.
Og tog missa at her ikkje trunna, og tog for at her styrster i jøknen, tog her om det kommer ut eller ikkje, og i Guds hånden, tog god menter, hin allvaldande, så salarlig og andalige, så får det styrster i jøknen det. Herren sværa i dem og gav dem den største bønnarsvær, men der gjør det ikke til mistekje at blanda saman god og Guds vilja og Guds lyfter vi sin egna vilja. Og tog kom der styrster andalige og jøknende. Og vi hava haft dette evne om at god talar fyrir okko, og vi hava tås om at god talar jøgn skapanina. Ta han nær. Ongen granskare släpper undan att möta gode ui skapanina. Ui jøgn mikroskopet eller teleskopet. God talar jøgn samviskena. Ta kommer han opp at det nærre. Ikke bare i skapanina rundt om okkom, men og skapar den inn i okkom, og samvetskene kan ongen fludja fra, og han dreper henne, og fyrir måte Guds vilja. Og så talar han til okkom og jøkken profetarna, som kommer til okkom, enda nu av døven, og så enda har vi sagt at han talar til okkom og jøkken sonen, og det et jøkkenbrot. Så let okkom være viss ui, at God ikke lengt borster. Han talar utanifra, han talar innanifra, og ongen slipper undan honom, selv om han her hin avsjånlige, og vi kunne ikke flydja fra akkar egne samvitske, og jeg halte at vi færa fram til at Jeremia sier vi okkom, jeg har tullja og seint tala til dikkara, men det har vi ikke akta med. Hatt okkara avbjøring, da han talar. Og så talar han i jøgnen sonen, og da han talar i jøgnen sonen, ta det en revolusjon, at god hin allmåttoe kommer okko nær, og leter seg sutt og fø i en krubbe, og leter seg avdug av en krosse, det og i egen tja mange mennesker en løndardommer, hin allmåttoe, at han har måttet fære så lengt ned, at han leser før en krubbe, og at han fer av krossen. Jesus gav dem lyfte om at han skulle, sier han vittar, færa til Jerusalem og loja negv av hinnon høvspresten og hinnon eldste og følsjennom. Og så sier han vittar, over av krossfester. Det var et lyfte, en profeti. Og røyse oppater. Og ta protestera i Petor, aldri vært her hetta fyr. Og Jesus måtte hava etter noen alvarslige. Men han gav dem et lyfte som tar ikke skilte. Men det var knytt at løyingene, deianen og oppreisnene. Det var et landarfullt lyfte. Og i tog lyften og levde der resten av løyven og tar sjå i han som en oppreisna settene. Der visste at om der lie marstøyre deian, så får der vi Kristus inn i deian, men vi Kristus opp ur grøvene til oppreisnene. Så dette ble et livslyfte tjatheimon. Og så jeg vet at han settene gjør ham et lyfte. Han sier vittar at han skal gjøre ham heil av andan. Det at god av krossen og i Kristus var avfætelig. Men det der så at løndare maler vær at av krossen tok han alla skuld, alla synd av seg, og var et offer, et båt fyrir okkom. Ta gikk det opp fyrir Paulus, som var oppvaksen i jødadomen. Knapplega så han offri av krossen og i Kristus. Og ta var slopp. Men nekver jødar våre blinder.
Og da han så sa at Kristus skulle fevna om allan heimen, at så elskar jeg god, ikke bare jøtar som var utvalder i Abraham, men allar heidningar, ta blev god stårer. Og så fikk han et lyfte om at først du ut, så fer bådskapen er bare avvokst. Og han sier vittar at årene jeg har tala til tykkara er ande og er lov. Og så gav han dem et lyfte at ens og årene medan er vittikon, er ande og er lov. Så fert han der å komme, ta i ande gods, fettler av mennesker over i given, som skriften brukar og dove lujtje, men som en oføre stormer, vi tog orskene, vi hørte stormen i Gjørskvölde, men vi elde tungen, etter mynter for å løse at han måtten, han løvgjøvande, måtten og styrkjena som ui Guds anda. Og ta lyfte, boi av deretter, ui Jerusalem, og ta opplevde til lyfte. Og en av hver som kommet til trygg, hever opplevet til lyfte, at Guds ande, hvis hun noen måtte, som en elder og som en stormer, kommer inn i løyve og kallvelter ødlom, og skapar okken av nødjon til synar Kristusar nødje skapningar. Og så sier han atter at om dette har vi nekv at sia, og til torfert at utledge av til våren treg at høyra. Atter vanten tjåk, har vi høyre om lyftene, at vi synder sein, synder treg, men disse lyftene sier han i kapittel 12 til goddomsår, og han taler av himmelen om. Det anna enn menneskeår. Og så det og sånn at sånneren taler til okkon en avværing, og det at det ikke nå mye bare lust. Et lyfte krever at vi lojen og fære etter lyften, så å si. Og vi tager det til okkon i jøkken året, og at vi nu vet jeg ikke om man kan fære hvor jeg her. Ja, samme ikke. Nå det ikke et samskift her, men samme ikke. Herren gjør okkon lyfte. Han gav Abraham lyfte, og gav Abraham lyfte om at han skulle være et lyfte som lovar så leis, da han gav lyfte. Ja. Han lei en ei at tre at leta kunne lukka stedfesta til. Det var en særlig antydning at God, han legger en ei at tre at han svør om seg sjálvan. Vi kjenner til at letja håndene av biblina, men ta i God skal letja ei at tre at så ikke å svørja vi utan at God svør om seg sjálvan. At det ikke hakre myndeleitje. Og det kommer fram at lyftene til lukka avlytande som god sjálfur Og lyftene viser okkon eisene at Guds lyfter ikke menneskelyfter. God ikke menneske, så han skulle løye. Ikke menneskebaden, så han skulle enkra. Skulle han sagt nek og ikke gjørst det, skulle han tala og ikke fullførst det, så er han veldig god vid heva. Og så kommer til lyftet som jeg skulle lese. Jeg svørger om meg sjølvan, sier Herren, at atterfyri at du gjør det hetta og sparte ikke eneste sånn tøyn til Abraham, så skal jeg størlige sikna til og gjøre avkomt ut som stjøtnernar av himle og tale og som sanden av sjåarstrand. Kunde han tryggva døy, da han var 81 sånn som han var byen om at offra. Her spranger lyfte okkara menneskjanslige fætan. Og filosofaner har grunda av hvordan jeg hadde hanket saman. Søren Kierkegaard har grunda av hvordan det kan henge saman at Abraham var byen om at offra sin egna son. Men ui her han oppgiver alt, ligger hans største signingen. Det sier bare til Kristi kross. Adler heimeren, som sa at Jesus var krossfester,
så at nu gikk kristendommen, nu gikk tryggven, nu gikk alt til grunder. Ta i Kristus hekka krossen. Og læresvannene stongte seg inne. Men ui hese til grundargengingene, her var frelsan, du her tok han alla skuld, alla synd av seg sjálva til oppdea der. Og han sier vi han, hikk ut i rymdena, hikk etter stjøttene, det var veldig for Abraham at hukt opp i stjøttene i himmelen, gjerne til okkur kvölde, hikk opp i stjøttene i himmelen, kjenne det som Abraham, og ta han fær lyfte, og fær så sora sand, og gensje i sanden her, eller ut i sandagjer, og hokse sandskottene, som han avmyndar lyfte i jøknen. Han sier til sørst, og vid brøver og bøtten lyftesins, en så usakker. Vid bøtten. Og det en veldig tryggleitje, at vi drien inn i hendan veruleika, at hava arva et lyfte, til det som ligger i bøtten lyftesins. Og en arv kan ingen teka fra okkom, vi sunker i sundagsskolan til minnast det, hvert et lyfte i Guds bok satt, hvert kapittel, hvert et vers ratt, henda vissa, gjer mot hjärsta glatt, hvert et lyfte i Guds bok satt. Så lyfte, til terapi, gjer hjärsta glatt, og vi kunne leva vujare vi hesson lyfte noen. Lät meg at enda bara lysa kvantutning lyfte hever til ta ui okkara grunnleggjare og stånare av samkomnen og i Färjön, William Gibson Sloan, hei avgjørst affæra sina fyrste fer til Färjar. Ta foran, han kjenner seg så lyttlan og hjelparlesa, ensam adler. Men sterker. Og da han så skriver, så det så hodtakende jeg sutja hvordan lyfte som han har finnet styrer ødlen. Han skriver, han kommer av land her, han vet at her er 8000 ubyggvar i Färjön, det var alt. Og han vet at her kommer en 600 hetlesker sjåmenn, og franske sjåmenn. Jeg kan kanskje være vittne med den tarre eisene. Og så skriver han, utrunnig av lyfte, jeg kjenner meg leddan og fuser og i navnet Guds og styrke hansara at fære her at virka, og jeg kjenner meg sannførdan at virke mot i herran ikke fer at være nyttelest. At han sier trygg, fyrir framman. Jeg kjenner meg hjelparleisa. Så løsne det. Jo større god jo minne kjenner vi dere ofta. Jeg kjenner meg hjelparleisan og i hesare stori avgjør mine, men sterskan og i herran, og kraft veldes hansara. Sender Herren med her, så det viser oi at versk mot og i herran ikke verer til fanøytis. Det var godt at han troe, og jeg at lyfte, og at enda skriver han, og jeg som ser man ikke, være nøye fægersins, sonarins, og heilava andans, vi anda munnen, og i hesson atetje. Vi hjelper Herrans avgjerige at færa til Färja, at prædika Jesus. Amen. Det terapi, og det styrke, at ogna seg hetta lyfte, og at enda i hesson kapitlen så sier han, at lyfte som en vogn, og som trygt atjer salarinnar. Hetta atjer dobbelt. Det atjer i salene, innvorstes tjåkken, men det fer inn forhenge, og skal hava feste i bottene, til som i sjåmen, og hava kasta atjer. Ta i atjer helder, så drøyver skipet ikke. Hetta
lyfte et atjer og en vogn som for inn forhenge her Jesus som fyrer okkara for inn, han som gjørtest høvdsprester allar ever og hotte Melkisedeks. Så lesna kunne vi tega lyftene til okkon og lytte av teg og leva av teimon. Og det har en signa sitt år til okkara, og så har vi en tver lysingar, og han fyrir at i kveld klokkan 6 tar atter møte, og Birger Andreasen, vi så noen sangaren og spelaren leier møte, gjør det vanktaler, og vittnesbord ved reisende. Så vi er hjertelig velkommen atter at stola, at bære evangeliet fram. Og så nå at han har vært det som vi kallar for mi-møte. Her er velkommen. Alle er velkommen at prate gansene og stekke etter og være her til mi-møte. Her vil synja sammen med bøttenen og høre en liten bådskap. Og så begynner sundagsskolen halvgån 1. Og da begynner samstundes en syndre av noen framhalde av mi-møtenen vi en løte nere under, vi undervisning her Nils Paule for at bære et år fram. Så måtte ha en sikna året, og at vi tog et lyfte til okken, leite etter til hver personlige lyften som Herren gjør. Og så har vi en løsning av tjert. Gjør så vel, Paul. Og i år, da tok herren Margrethe Reinert Hermansen hjem til Svinn. Hun ble 86 år gammel. Gjerne for å være Ebenezer, og vantende være det høstdagen klokken 13, men til å være lusnere i utvarpene. Og for de som var så i hver gang vær, så kan jeg opplyse at hun døtte Skjolveik, og jeg var sammen og de hotna på henne. Og alt vidt at jeg lærte å kunne huske om deg som sier sorg og sakne. Herre, vi takket deg for jeg vil alltid kunne komme fram for te og øsene til sorgen og iver. Vi er det for tøymon som sier sorg og sakne etter Margrethe vil deg av hverandre. Vi legger deg og i tøyner henter og ber deg om at du må strøst og styrke deg som en av to kanst. Vi ber øsene for gjerne som skal være igjen fra at du skal alt. 20 år fra her, og takk jeg ved til sikning og til trøst for det jeg var. Takk for Jesu løt, og vi fikk oss sammen og mor tøyt, og minnen om til sikning og framviset til en dyre navn. Amen. Ja, vi gjør oss stunder av lust etter kåren og årsaka, at det er så sent, men synes ikke bare en tversanger, eller hva det gjør at det gjør. Jeg halte vidt for jeg synes ikke en sang, 694, fjærste ut om himmelkvolvet, og så halte jeg at vi tar et kår og sammen etter meg.